er akkurat som deg. Jeg klarer ikke vente til alkohol. Det er lenge siden vi har gjort noen av det. Det er litt rart, fordi de man lager video minst med er de man er mest rundt. Jeg vet det. Grunnen til at vi er ekstra fine i dag er fordi vi skal på byen snart. Og så spurte jeg dere også på Instagram om dere ville komme med forslag til videoer. Og da var det en som skrev, shotte eller si det. Så tenkte jeg, Markus, han er med på sånn. Yes. Så vi har funnet 5 spørsmål til hverandre, og 2 ting man skal gjøre. Som man bare kan gjøre her da. Ikke sånn, dra til Bergen og aldri kom tilbake inn. Men det her er jo jævlig bra, siden da får vi jo på en måte, vi skal ut snart, så da har vi jo på en måte, da drikker vi litt nå. Ok, Markus, hva vil du ha? Vil du ha en spørsmål eller en ting du må gjøre? Vi har én spørsmål. Hvem liker du minst i kollektivet? Åh, ikke sant. Da var det det da. For de som ikke vet det, eller som er første gang nå, hei hei! Hei! Vi bor i et kollektiv sammen med 3 til, så vi har 5 stykker her da. Ja. Hvem liker du minst? Jeg orker ikke. Det går ikke. I know it's me. Jeg skal ikke ha noe, jeg har med en øl her, så jeg kan liksom skylle ned, fordi jeg har den, ok, jeg har ikke verdens verste drikke, det her er sånn sure greier. Det er småsure, men jeg drikker jo bare sprit, så jeg har ikke noe skylle ned. Du drikker jo øl. Men du har ikke melk, eller vann, eller saft, eller brus, eller noe sånt. Jeg har cola, hvis du vil ha. Nei, det hadde jeg ikke. Markus er så redd for å få diabetes, så han tør ikke drikke brus. Nei, sant, jeg er i den perioden også. Jeg tar en spørsmål, ja. Jeg må bare gjøre den her klar. Ja. Fordi jeg pingler det sånn. Nei, jeg er egentlig ikke det. Jeg tør å si det meste. Det gjør jeg. Hva er det som irriterer deg mest med alle i kollektivet, nevn én egenskap? Ok, da begynner jeg med deg. Ja. Du er surkiste. Ja. Ja, det er. Tonje er karolant. Ja. Det har jeg sagt til henne. Ole Johannes tramper i gulvet. Og Åknes er rotete. Ja. Så enkelt var det. Så enkelt var det. Hvem er det som irriterer deg mest i hele YouTube-Norge? Det er en person som bare irriterer deg noe så jævlig. Må jeg bare gå gjennom abonnentene mine? Du følger den personen som irriterer deg? Helt sikkert. Jeg liker at du følger de som irriterer deg. Jeg hadde jo forstått meg på det. Hvorfor vil man se på de som irriterer deg? Nei, jeg synes det er litt sånn satisfying. Jeg skal drikke en stor slurk. Ok. Men det som var litt gøy, det var... Oi, hvor bra. Ja. Det som var litt gøy var at når vi hadde enkelte D-Way-sendinger, så var det noen som kommenterte sånn, herregud, for et drittprogram! 15 minutter senere, dette suger! 30 minutter senere, herregud, så teit! Det er sånn, hvorfor ser du hele programmet da, din idiot? Nevn 2 YouTuberer i Norge som du har lite respekt for, og hvorfor? Lite respekt for? Ja. Hvilke YouTuberer man har i Norge da? Jeg følger jo ikke personer jeg har respekt for. Nei, ikke sant. Men det er jo, ja, mange, eller det er jo en del YouTuberer også som er litt kvasse. Sånn som meg, mener du? Ja. Men jeg regner med at du har respekt for deg selv. Veldig litt, egentlig. Jeg kan si meg selv. Du kan si deg selv. Selv? Vi. Jo, det har jeg faktisk. Altså, det høres jeg har fucka ut, men jeg har respekt for alle YouTuberer, fordi jeg vet at det er... Jeg vet at det er en difficult job, tror du, så... Men du kan jo ta den shot, da. Men altså, det er jo flere YouTube-Norge jeg misliker. Ja. Men det er ingen jeg ikke har respekt for. Jeg har respekt for de fleste mennesker, egentlig. Ja, fordi hvis du ikke har respekt for dem, så er de jo... Da har de gjort noe veldig galt. Cheers. Cheers. Ok. Hit me med en sånn dare-ting. Send en melding til Ole Johannes og si at du ikke vil at han skal bo her lenger, fordi du hører snorkingen hans gjennom veggen. Det kan jeg gjøre. Da håper vi at han er dritings nå på pepperkakebakking, siden det er på masteren hans. Skal jeg liksom heller skrive det sånn som jeg vil ha skrevet det, sånn jeg har ikke fortalt hva det er. Ok. Ja, ikke i stedet for sånn... Greit. Ja, fordi jeg... Han kommer til å vise meldingen til alle, se hva Markus skrev! Hater. Skal jeg skrive sånn hater med store bokstaver? Og derfor vil jeg at du skal flytte deg ned, pappa. Argo, du tør? Jeg tør ikke sånne der ting, jeg. Sov. Ole, jeg er veldig, veldig glad i deg. Beklager. Men, ja, jeg er ikke så positiv på sånne ting. Nei. Men det å si hvem jeg liker, det liker jeg ikke. Nei. Men å drive dem ut av huset her som rotter, det går fint. Ok. Hva vil du ha? Jeg kan ta en sånn dare, ja, da. Altså, jeg kommer til å drikke på de meldingsgreiene, for det er jeg så pinlig på, sånn pranks og sånt. Ja, ja. Sånn, Nelly, da vil jeg at du skal skrive en snap til... Uteliggeren? Jeg slettet deg på Snap i fylla. Sorry, men hvor skal du ut i kveld? Nå var det derfor jeg lo i stedet når du fortalte meg det. Det var det eneste Nelly ikke skulle gjøre i kveld. Åh, jeg mister så mye selvrespekt. Ja, du gjør jo ikke det. Du tar en shot. Åh, jeg skjelver etter Ole Johannes. Selv? Nei, stopp oppgående. Jeg tror han får lyst. Han skal ha Gud. Nei, nei, nei. Faen! Kan ikke du gjøre det? Du har altså delvis samme skjebne. Nei, fordi du fornærmer ikke han. Ikke gjør det.
Du skulle hjelpe meg å holde meg uten av den personen der. Ta den shotten, eller? Han er ikke en utligger. Bare kaller han det. Vi bare kaller han det. Ok. Ta en shot, fordi at du skal ikke sende han. Faen! Trekka på! Ja, ja. Ja, ja. Ok. Ranger disse fra penis til styggest. Ok. Nelly, Tonje, Isabel og Katrine. Ja, men alle er jo dritleilige. Hvem er penest, og hvem er støggest? Støggest? Ja, hvem er minst pene av venninne dine? Hvorfor må det være så slett? Altså, hvis du måtte hatt sex med Isabel eller Cornelia, hvem ville du hatt sex med, og hvorfor? Jeg ville hatt sex med Cornelia, fordi jeg tror at hun er mer crazy, og det er jeg også. Jeg tror at vi ville vært a perfect match. Yes, masse lidenskap. Ok, den er grei. Nevn en gutt og en jente i YouTube-Norge du kunne ligget med. Stakkars de. Er det lov å si liksom de som har kjæreste? Eller er det litt slemt? Nei, det er ikke slemt det. Nei. Hvis det er en gutt jeg kunne ha ligget med, tror jeg, som jeg tror jeg hadde hatt god lidenskap med, og som jeg synes har et veldig pent ansikt, så er det Victor. Ja. Ja. Og hvis det skulle vært en jente... We're no inches! Ja. Og hvis det er en jente som jeg... Altså, det er litt sånn overfladisk å si, jeg kunne ligge med hun, jeg ikke kjenner hun, egentlig. Men samtidig så synes jeg denne jenta er veldig, veldig pen. Ja. Du kjenner meg. Ja, jeg kjenner. En jente i YouTube-Norge jeg ville ligge med hadde vært Victor 2. Ja. Ja. Så de to. Konsekvens. Kan du her og nå, jeg vet at du så at du hadde flere grillpølser, så kan du her og nå ta ut en grillpølse, se inn i kamera, og så kan du stimulere hvordan du suger en penis i sånn 5-10 sekunder. Jeg vil gjerne tjene penger på denne videoen, så det kan være. Men jeg har klint med fiskepudding tidligere på YouTube. Ja, det gikk greit. Det gikk greit, men jeg tror å suge pølse, det blir en meme for alltid, tror jeg, så det tror jeg ikke. Nei, sant. Drekka på. Du vet om Ivar i Nordic Sweets, du skal sende han en Facebook-melding, og så skal du true han med å forlate Nordic, fordi du vil til Splay. Ja. Be han så om å komme grunner til hvorfor du skal bli i Nordic. Ok, men da kommer han til å si ja, fordi vi driter i deg. Nei. Bare gå. Takk skal du ha. Nei, jeg kan ikke. Ivar er kjempesøt. Han er det. Hallo, du har jo satt pris på Nordic. Ja, nei, jeg vet det. Altså, jeg elsker Nordic. Syntes du selv at du lager mer humoristiske og innholdsrike videoer enn meg på YouTube? Og hvorfor synes du det? Jeg synes jeg lager mer humoristiske videoer enn deg, men at this moment, på grunn av D-Way, så synes jeg du lager bedre content. Men jeg er veldig fornøyd med mitt eget det content jeg hadde før, men du lager bra videoer, det gjør du absolutt, det er jo grunn til at kanalen din går på, men du, man liker jo det selv man lager. Ja, ja. Ikke sant? Man er jo sin største YouTube... Man er sin største fan, liksom, men nå de siste månedene så er jeg ikke fornøyd over mitt verk, men... Og bedre blir det ikke. Og bedre blir det ikke, jeg sitter her og jævlig quality content! Ja, i general så synes jeg det. Ja, jeg kjenner det. Fair. Hvilken YouTuber syntes du minst fortjente nominasjonen på Gullsnutten i fjor? Og her har jeg alle de nominerte her. Ja, tusen takk skal du ha. Altså, jeg har jo liksom mine subjektive meninger, men jeg synes liksom alt i alt at mange av de her, med tanke på hele Norge, liksom, og hele YouTube-community faktisk fortjener det, liksom. Altså, dette er min subjektive mening, liksom. Det er sikkert at hele YouTube-Norge er imot den, fordi at jeg er en av de få som synes det er, men jeg synes ikke at Murdrock sitt content er så veldig morsomt. Nei. Så han til årets morsomste synes jeg ikke han skulle ha hatt, men han er jo jævlig flink YouTuber, så jeg skjønner jo hvorfor han blir nominert. Men jeg kan forstå hvorfor du sier det, fordi Murdrock er veldig at han sikter mot litt de yngre, og ikke helt 20 pluss mannfolk, kanskje. Ja, ikke sant, det er, ja. Så det er det jeg synes. Ja, men det er helt fair. Ja. Yes. Vil du ha den siste? Ja. Det var den jeg lo litt av i stedet, eller? Hvem av mine tre kompiser synes du er kjekkest, og hvem kunne du ha ligget med basert på utseende? Ikke jeg tre stykker. Fordi Nelly synes at mine kompiser er jævlig kjekke. Det er ofte. Skal jeg velge tre kompiser av deg? Men jeg kommer ikke på en eneste igjen, plutselig. Nei, ikke sant. Vi har Magnus, vi har Strahinja, vi har... Ja, Strahinja kunne ha ligget med. Ja, Sigurd. Musikk-Lars. Musikk-Lars. Han er kjekk. Og Sigurd. Ja, ok, de tre. Denne videoen her skal copy-paste rett i de. Nei. Jo. Nei! Skål fort deg. Skal jeg faen bare svare? Ja.
Tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Jeg håper dere likte den. Kommenter i kommentarfeltet om hvilke videoer dere vil ha fra meg fremover. Jeg er tilbake på fullt nå, og derfor så trenger jeg masse videoideer. Men tusen hjertelig takk. Jeg vil også bare si kjapt nå at når jeg når 80 000 på YouTube, så kommer jeg til å farge håret mitt rødt. Så se til å abonner, og snakke til neste video. Ha det! Ha det! Ole, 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 Ole!